Ja, velkommen. Nå fortsetter vi med foredrag, og da ønsker jeg å si velkommen til Henrik Svendsen, som skal snakke om en røff guide til antroposen. Hallo. Ok, tusen takk for invitasjonen til å holde foredrag her om dette spennende temaet. Det flott å se så mange folk her også. Det mange I salen her som ikke geologer? Ja. Så bra. Velkommen til dere også. Jeg skal si først litt om hvem jeg og hvorfor jeg egentlig står her og prater om dette temaet. Så jeg forsker I geologi og jobber på et senter her nede på Blindern. Og temaet mitt egentlig å forstå sammenhengen mellom gamle vulkanske episoder og masseutryddelser og klimaendringer langt tilbake I tid. For eksempel den største av alle masseutryddelsene vi kjenner på grensen mellom Perm og Trias. En stor del av livet på jorden forsvant. Bildet som dere ser I bakgrunnen her, har tatt ut av helikopter I Øst-Sibir, og det viser lavastrømmer som rant ut over flere millioner kvadratkilometer areal, akkurat samtidig med den største masseutryddelsen. Så det en av hypotesene jeg jobber med, hvordan man kan forstå vulkanutbrudd og miljøendringer og klimaendringer samtidig. Jeg driver også mye med forskningsformidling. Jeg har skrevet et par bøker, som dere ser her oppe, Endernær og Bergtatt, og også vært med på å gi ut antologier med norsk populærvitenskap. Og så skriver jeg også I forskningsspalten I Morgenblad. Og denne saken her, den skrev jeg i september I fjor, og det handlet nettopp om antroposen og de siste oppdateringene etter den store geologiske kongressen I Cape Town. Og det skal jeg komme litt tilbake til etter hvert. Jeg skal bare si litt om hvorfor jeg står og prater om antroposen. Jeg jobber ikke med antroposen, men det har vært et tema som jeg interessert meg for I mange år. Jeg har fulgt med I debattene, og det rart med det når man begynner å tenke på ting ofte, så blir man påvirket av det. Så jeg har faktisk også skrevet en fagartikkel sammen med en svensk historiker om antroposen som tema. Og det noe av det som også veldig spennende med antroposen. Det på en måte ingen som eier fagfeltet eller begrepet. Det veldig tverrfaglig. Og egentlig de aller fleste fagfelt har noe å bidra med inn for å forstå antroposen-begrepet. Så utfordringen min her nå da både at jeg skal snakke til geologer som kan masse geologi selvfølgelig, og sikkert også mye om selve temaet, og til andre som sitter her også som ikke geologer, så forhåpentlig så klarer jeg å få begge gruppene her til å få med seg noe interessante ting. For øvrig, det bildet her tok vi på en ekskursjon på senteret nå I fjor sommer, og det et av de virkelig spektakulære steinbruddene nede ved, I Larvik-området, I Larvikitten, der de tar ut store blokker med Larvikitt. Og det en av de kjennetegnene på antroposen at vi holder på å endre jordens overflate, og det da irreversible prosesser, og det spor som vi etterlater oss I terrenget som alltid kommer til å ligge der. Og gruver og steinbrudd selvfølgelig både direkte I den sammenhengen at de sporene vil ikke forsvinne, men samtidig så det også veldig fine illustrasjoner på endringer som foregår. Veldig spektakulære ting. Så antroposen handler jo for mange I hvert fall om geologi, og en del av geologien som handler om tid. Det handler om inndeling av tid, inndeling av jordens historie I æraer, perioder og epoker. Og det dere ser I bakgrunnen her, det det som kalles for den internasjonale kronostratigrafiske oversikten. Og den gis ut med jevne mellomrom, og som dere ser, de alderne som står her, de tallene, det alder I millioner år på de forskjellige grensene mellom æraer, perioder og epoker. Og for de av dere som ikke geologer, så kan dere tenke på dette som et veldig stort, nesten som et periodisk system. Man har de store hendelsene, de store tidsinndelingene som Fanerozoikum, Mesozoikum, og så deler man de inn igjen I perioder og epoker og aldre. Så det som nå menneskets tidsalder, altså antroposen, kommer inn på epokenivå. Dere ser øverst der oppe. Den lille flekken der oppe, holosen. Så nå altså forslaget at antroposen skal ta over for holosen, og da etter hvert kanskje komme på toppen av denne søylen her. Det ikke bare geologer som driver med tidsinndeling. Det ikke meningen at dere skal kunne lese detaljene her, men dette altså verdenshistorien.
Dere ser også det komplekse her. Det både regioner, tid, og det kriger, og det imperier. Så det også andre tidsindelinger som like kompliserte og like sinnrike som det geologiske indelingssystemet, og som også selvfølgelig revideres hele tiden. Og et diagram som det her, en oversikt som det her, det noe som kontinuerlig diskuteres og forskes på. Så bak hver eneste av de inndelingene her, ikke sant, i disse periodene, så det egne forskergrupper som har ansvar for å utrede og forske på de typiske karakteristikkene til disse grensene, og fortidsklima, og hvilke lokaliteter som best egnet til å forstå de typiske periodene og epokene. Så dette et veldig stort og omfattende arbeid som gjøres av mange geologer verden over. Og selvfølgelig også med historikere. Det handler ofte om stratigrafi når vi ser på jordens inndeling av tid, fordi i avsetninger så ligger det informasjon om jordens historie. Dette en tegning fra en veldig kjent bok fra slutten av 1700-tallet, Hutton. Og det var en av de personene som virkelig først forsto viktigheten av stratigrafi og hvordan lag ligger i forhold til hverandre. Så basert på en sekvens, jeg tror dette fra England, så kan man da få ut veldig mye informasjon om hva som har skjedd på dette stedet. Her i bunnen så det lag som en gang ble avsatt på havbunnen, som har blitt skviset sammen, foldet sammen, kanskje en fjellkjede som da forsvant, blir jevnet med jorden. Landoverflaten ble overlagret med sand og med grus. Over der fikk vi nye avsetninger, og på toppen av der igjen så det da menneskets avsetninger og spor i terrenget, symbolisert da med på vår del med da disse folkene her oppe. Så ved å se på strukturer i jordskorpa og avsetninger, skal man forstå jordens historie. Dette veldig spektakulært sett på en lokalitet i Danmark. Dette Stevns Klint, hvor vi da har perioden kritt overlagt med palogen. Og akkurat på grensen mellom kritt og palogen, så det et tynt leirelag på cirka en centimeter eller noe sånt, et svart lag, og det ble avsatt etter den store meteoritten som slo ned, og som gjorde at dinosaurene ble utryddet for 66 millioner år siden. Så dette grenser vi kan se i terrenget i dag, og selvfølgelig så har vi da menneskelig aktivitet som da roter rundt på toppen her. Dette en av mine favorittsimuleringer innen geologi, og det viser nettopp en simulering av meteorittnedslaget i Meksikogulfen for 66 millioner år siden. Men da selv om meteoritten var da flere kilometer i diameter. Veldig spektakulær simulering av tidligere kollega Galen Gisler. Det som også har vært å nevne at vi befinner oss i den da kvartære perioden også, og det på en måte istidsperioden. Så det har vært ca. 40 istider de siste 2,7 millioner år. Og går vi på slutten av den siste istiden, dette en ganske komplisert diagram, men data fra kjerne fra Grønlandsisen. Det dyp i meter her, så går nedover den veien der. Og se på et eller annet tidspunkt her, så har vi definert at Holocen starter, som tok over da for Pleistocen. Så dette starten på Holocen, og den definert ut fra isotopemålinger fra oksygen i isen. Så dette altså en definisjon, i motsetning til Stevns Klint, hvor det et tynt lag i terrenget som markerer overgangen. Så her så må det da kjemiske målinger til for å finne selve overgangen, da, basert på denne kjernen gjennom Grønlandsisen. Så, Holocen altså, startet for ca. 11 700 år siden, og da spørsmålet da den da over. Og da kom vi inn på antropocen-ideen, og den startet egentlig i 2001 med Paul Crutzen og Eugene Störmer, som foreslo at menneskelige avtrykket på jorden såpass stor at mennesket fortjener egentlig sin egen geologiske tidsperiode. De hadde vel en idé om at ved å innføre et antropocen-begrep, så kunne det også stimulere og motivere folk til å tenke mer politisk omkring menneskeskapte endringer på jorden. Så det var vel en stor grad politisk motivert. Det har vært å nevne at antropocen-begrepet enda ikke formelt akseptert blant geologer. Så det enda ikke avgjort at vi i antropocen, men det noe som da diskuteres hele tiden. Og det kommer jeg litt tilbake til. Men det ganske etablert i faglitteraturen og ellers der ute i samfunnet og også i populærkulturen.
Jeg har bare samlet sammen, søkt opp antropocen på Science Direct, som da en database over vitenskapelige artikler. Perioden 2001-2014 ser vi da antall fagartikler som bruker da antropocen. Og vi ser liksom at det en utrolig økning i bruken av dette begrepet. Og samtidig så det også noe som diskuteres blant veldig mange, ikke bare geologer, ikke bare fagfolk, men egentlig i hele samfunnet. Et eksempel på det for eksempel fra denne nettsiden, hadeland.no tror jeg det som da forteller om en utstilling, antropocenmenneske i naturen, en fotoutstilling. Så dette antropocenbegrepet det virkelig ferdig med å bre om seg og er relevant for veldig mange. Jeg nevnte at Størmer og Krutzen lanserte dette i 2001, men selve ideen om at menneske på en måte påvirker jordoverflaten for mye, den på ingen måte ny. Selv Plinius den eldre, som har skrevet dette her, et sitat fra en av bøkene hans, mente at folk tok ut så mye marmor fra Alpene at det ville ødelegge da jordens ryggrad. Og dette skulle man ikke gjøre, siden da marmor først og fremst ble brukt til luksus og da fliser og statuer. Så luksusprodukter da, som bidro til at jordens ryggrad ble brutt ned. Så dette var ikke bra. Det flere også som har tatt opp dette i mer, skal vi si, moderne forstand. Det var en italiener som heter Stoppani, som mente at man burde bruke the anthropozoic era om da menneskets tidsalder. Ja, dette var skrevet på 1870-tallet, tror jeg. Også på 1910- og 1920-tallet, Vernadsky trakk inn den psykozoiske eraen, som på en måte skulle si noe om da menneskets påvirkningskraft på jordsystemet. Og dette var også en tid da, hvor man snakket om biosfæren og geosfæren, og Vernadsky mente også man kunne snakke om noosfæren, som denne interaksjonen mellom menneske og jord. Det er også andre som har skrevet om dette, for eksempel Sherlock, en bok fra 1922, om da mennesket som en geologisk kraft. Nå først altså, da nærmere på 2000-tallet, at begrepet virkelig ble etablert, så ingen av disse fikk noe særlig stor gjennomslagskraft, og er trukket fra mer i disse dager som en historisk kontekst til antropocenbegrepet. Det ble ikke særlig mye brukt på den tiden. Et annet lite interessant geologisk sidespor, kan vi kalle det, er ting som har med, ikke nødvendigvis menneskets påvirkningskraft i form av gruvedrift og så videre, men da atombomber og da et sånn postapokalyptiske scenario. Så hva vil vi finne i det geologiske arkivet hvis det kom da en altomfattende atomkatastrofe? Så da mener de at da er det ting man kan se etter og ting man vil finne etter oss på en måte. Så en veldig drastisk måte da å se antropocen på. Det flere tidsskrifter allerede som handler om antropocen, så det er et veldig stort tema innen forskning. Dette tidsskriftet med navnet Antropocen, da. Og det vel er det Springer. Og her ser dere bare noen av de siste artiklene som skrevet. Her for eksempel en artikkel om det geologiske kretsløpet til plast, som jeg skal si litt om etterpå. Her en som handler om starten på antropocen, og her det også noe om Deepwater Horizon, oljesølet i Mexico-gulfen. Det er altså andre tidsskrifter. Det er en Anthropocene Review som har litt annen fokus da når dere ser på disse artikkeltitlene som de siste, for eksempel etikk i antropocen. Så det som typisk for de fagartiklene som tar opp i seg antropocenbegrepet at en så bruker de antropocen som en mer en videre kontekst og fortsetter egentlig med de samme studiene de har gjort før, men bare putter inn i en kontekst. Og så det den type artikler som går virkelig inn i antropocenbegrepet og utforsker det og ser hvilke muligheter og problemer som ligger i det. Så, antropocen, hva ligger egentlig i det? Hva mener vi med det? Og hvilke geologiske tegn og signaler er det som er typiske da, for antropocen? Det handler egentlig om modifisert natur på mange skalaer. Dette fra en strand i Danmark, hvor vi ser betongkonstruksjoner da, som sakte, men sikkert bryter ned, og betongen går da ut i disse sandlagene, også ut ved kysten. Så det handler også om nye strategier. Denne viste jeg i stad. Dette vil være en antropocen-strategi.
akkurat dette tilfellet her så har vi da bergarter som ca. 270 millioner år gamle i nærheten av Drammen. Og så ser man at det noe som er bygd en mur her, en klar grense. Så dette jo geologer veldig opptatt av, så det sånne grenser vi leter etter som geologer. Så her det altså noen som har bygd en mur og tatt noen biter av Drammensgranitten, noen skiferbiter, noen lavablokker og så videre, og bygd opp en helt ny type stratigrafi som vi aldri ville kunne finne på naturlig vis. Dette er sånne ting som geologer liker. Dette er et annet eksempel fra lokalområdet. Det er gamle molybdengruver oppe i Søremåsen i Lier, hvor vi ser da rester av gruvedriften omkring 2. verdenskrigen, som er dumpa i terrenget. Det er altså stein som ligger her, og det er vannsig og så videre, som da blir påvirket av det som er dumpa der. Noe av drivkreftene for hele den menneskelige sivilisasjonen er selvfølgelig karbon, og det er kull. Uten kull hadde det ikke kommet langt, det samme gjelder olje og gass. Vi har sluppet ut ca. 350 gigatonn, eller milliarder tonn karbon, siden ca. 150 år siden. Og det har også da RFR med å skape problemer. En av de områdene som blir påvirket er selvfølgelig havene, og dette er en pH-reduksjon i havet. Ser vi det er forskjellige områder av havet som er mer påvirket enn andre. Og dette er selvfølgelig også noe som vi kan se tilbake i geologisk tid, slik at man kan finne geologiske eksempler, som da er mange millioner år gamle, som da kan sammenlignes med dagens situasjon. I tillegg til karbon, i tillegg til pH-reduksjon i havet, så er vi også i ferd med å endre, eller har endret, kretsløpet til nitrogen. Da ved produksjon av kunstgjødsel, man trekker nitrogen ut av atmosfæren og lager ammoniak. Fosforkretsløpet er endret. Mange snakker om at det kan være en krise på gang, at det er fosforavsetningen er ferdig med å gå tomme. Og det er også kretsløpet til for eksempel bly. Og denne type, dette type scenariet har vel de aller fleste sett en eller annen gang, hvor når jeg vokste opp, så var det veldig vanlig at folk dumpa hvitevarer, biler i bekkefar og i raviner, og baloter ligger der. Og den har sikkert lagt der i ganske mange år, og sakte men sikkert er i ferd med å slites ned og forsvinne med bekker og elver ut til havet. Dette er fossilet jeg har funnet i den her Slemmestad, en flott trilobit fra Ordovisium. Trilobitene de forsvant jo. De finnes ikke lenger, og de forsvant for 252 millioner år siden. Og det var samtidig med de store lavautbruddene i Sibir, som jeg viste helt i starten her. Så de ble påvirket og forsvant under en stor masseutryddelse. Det er altså noe av det temaet som antropocen handler om, det er hvordan mennesket da påvirker dyreartene. Dette er et eksempel fra dodoen, eller dronten på norsk, som sist ble sett da på 1600-tallet. Her viser da professor Homer Dill, en av de rekonstruerte fuglene fra gammelt avisutklipp i USA. Så mennesket påvirker dyrelivet. Det var en rapport bare for et par dager siden også, som handlet om hva som skjer med pattedyrene og rødlister. Et annet tema er invasjon av arter. Vi flytter arter på en måte som naturen ikke har klart selv. Forflytting av arter mellom kontinentene har skjedd via landbroer, men nå er det da ballastvann for eksempel og handel som gjør at arter flytter seg til mange forskjellige steder. Et eksempel som er relevant for Norge er sitkagrana, som ikke har vært der så lenge, den har blitt innført, men da finnes egentlig langs hele kysten vår. Dette er bildet fra, ironisk nok, Lauøya i Nordland, som da er helt tatt over av sitkagrana. Så dette skjer på mange forskjellige nivåer. Modifisert terreng. Vi har modifisert store deler av landoverflaten, og det er forskjellige tall på det, men mange sier at det er mer enn 50% er da modifisert i en eller annen form, enten av jordbruk, eller urbanisering, eller veier, eller andre inngrep. De mest spektakulære eksemplene, hvor det er opplagt at mennesket har en veldig stor påvirkningskraft, er da gruver. Jeg viste steinbruddet fra Larvik-området tidligere. Dette er Kjæresand-området i Alberta. Og det er Kjæresand som finnes i et område som tilsvarer ca. 140 000 kvadratkilometer. Det er ikke det som utvinnes nå, men det er det som er i hvert fall potensialet. Enorme landområder som påvirkes. Dette er Mirny-kimberlitten i Øst-Sibir, eller Russland. Det er en av de største dagbruddene eller gruvene vi har.
Veldig dypt, dypt hull, over 500 meter dypt. Kunne overgått kanskje av Bingham Canyon Mine, som en kobbergruve i Utah. Og den 970 meter dyp og 4 kilometer bred, så en enorm struktur. Og det på en måte den type eksempler som gjør det lettest for oss å forstå hvor omfattende endringer vi gjør på landoverflaten. Jeg også litt opptatt av å ta tak i de lokale eksemplene, for dette foregår på alle nivåer. Og det det egentlig vi ønsker. Vi ønsker å bedre infrastruktur, vi ønsker at ting skal bygges ut og nye boligområder. Så det en villet utvikling, men samtidig så har det også en kostnad. Dette et eksempel fra nærheten av der jeg bor. Dette nede ved Drammensfjorden. Vi ser Drammensgraniten her, da har de ryddet vegetasjonen. Nå skal de da bygge en tunnel inn her for å lage ny Riksvei 23. En veldig etterlengtet utbygging av Riksvei 23 og skal legge den i en tunnel. Men altså, det har sin omkostning. Dette et annet eksempel fra Liertoppen. Her var det da inntil nylig skog, og så ser du at de har ryddet all skogen, tatt bort jorda. Man ser da istidspåvirkningen på graniten tre frem her. Og hvis vi kjører på veien her nå og ser den retningen, så alt sprengt bort, og så det da kommet opp svære nye lager bygd der. Og det selvfølgelig irreversible endringer det jeg snakker om. Et annet eksempel på hvordan vi endrer jorden ikke nødvendigvis bare urbanisering, men et fenomen som vi kanskje ikke tenker så mye på, men som likevel en del av hvordan forskere tenker på antropocen, og hvordan vi påvirker jorden, og hva slags spor vi etterlater oss. For det handler jo i stor grad om hvilke spor vi kan tenke oss i fremtiden vi har lagt igjen i det geologiske arkivet. Dette viser borrhull i Oslo-området. Borrhull er jo selvfølgelig som nålestikk å regne, men bare tenk på hva fremtidens geologer vil tenke hvis de da finner bergarter som gjennomsatt med så mange tynne rør som da kan være fylt opp med slam eller hva det måtte være. Det en kuriositet, men riktig nok det er publikasjoner ute på det, og som da estimerer hvor mye borrhull det for eksempel i England, og hvordan det da passer inn i det geologiske arkivet som spor etter oss. Så det fascinerende å tenke på hvordan ting har sett ut før oss. Det er på en måte veldig abstrakt, men også veldig konkret, om det gjelder utbygging av kjøpesenter, eller om det gjelder da hvordan naturen egentlig så ut i Oslo sentrum før det var bygninger der. Og noen som har tatt den type idé kanskje lengst, det et prosjekt som kalles Manhattan-prosjektet, hvor man da prøvde å rekonstruere basert på historiske data, GIS og veldig mange forskjellige tilnærminger, hvordan det så ut på Manhattan før mennesket egentlig kom dit, eller før europeerne kom dit. Så det laget mange forskjellige rekonstruksjoner, og dette en da, av dem. Vi da ser dagens kystlinje, og vi ser hvordan det så ut her. Mens da det bodde da bare skal man kalle dem Native Americans der. Så veldig fascinerende måte å tenke på for å prøve å rekonstruere. Og spørsmålet om det ligger noen politisk baktett også. I hvert fall sett at i det de har gjort så har de også lansert noen forslag til hvordan man på en måte kan bygge ned den økende urbaniseringen som har vært lenge, og få inn grønne områder, få inn parker, og så dyrke mat lokalt i en storby som det her. Interessante tanker. Antropocen handler jo om viss gruvedrift her, så vi bruker metallene til et eller annet, og det veldig mye nye materialer som vi produserer som ikke naturlige, og som da havner ut i naturen, og som da blir spor etter oss. Aluminium et eksempel. Det finnes jo ikke i denne formen i naturen. Så aluminium helt klart et spor, og det jo veldig stabilt også når det først havner i naturen. Et annet er plast. Det sikkert mange her som har fått med seg denne nyheten fra i dag. Syk hval hadde 30 plastposer i magen. Så det jo plastforsøpling det er grusomt. Det en fagartikkel som nylig er kommet ut, som handler om akkurat det geologiske kretsløpet til plastikk. Fordi det blitt så vanlig og så omfattende, og man finner det veldig mange steder, at vi nødt til å ta tak i det også som et spor etter oss. Denne artiklen jeg har skrevet, førsteforfatter, det Jan Salasevich, som leder også den geologiske på en måte, gruppen som studerer antropocenbegrepet. I denne artiklen her så har de for eksempel en oversikt som det her, som viser når forskjellige typer plastformer,
For eksempel om det Lego her nede, eller CD-er, når de ble produsert først. Så man kan også tenke seg at man kan bruke de forskjellige plasttypene når man finner dem til veldig nøyaktig aldersbestemmelse av de geologiske lagrekkene. Her også har du en oversikt over verdensproduksjon av plast med år, altså 2020 her nede, og 1950 her. Så plast må vi rett og slett forholde oss til, også som geologer, og dette på en måte en geologisk modell de har laget for avsetning av plast, og det ligner veldig på geologiske modeller som man har for avsetning av sand eller leire eller andre ting. Så sånn sett så det veldig interessant konsept også. De kaller det en konseptuell modell for plasttransport og avsetning i marine områder. Og da kommer jeg egentlig også over på noe som egentlig mange av de samme folket her. Så det er noe som er begrep som kalles teknosfæren og teknofossiler. Og det handler jo også om menneskeprodusert masse materiale, om det metaller, eller om det betong, eller hva det måtte være. Altså hvor mye vi egentlig har produsert. Og det har de her regnet på. Et annet interessant tema er at teknofossiler, altså det kan være mobiltelefoner, bøker, alt mulig som vi produserer, som havner ute i naturen, og mye av det blir da fossiler, men da kalles det da teknofossiler. Og mobiltelefonene blir jo fort veldig gamle, mange husker kanskje den veldig fancy modellen fra The Matrix-filmen, som nå selvfølgelig veldig avleggs, og alle de kastet ut av omløp. Så drivkraften for alt dette, det ganske opplagt, det jo folk, det jo oss, og det befolkningsveksten. Dette verdens populasjonsklokka for to timer siden, det 7,48 milliarder. Veldig rask økning rett etter 2. verdenskrig, og da en stødig vekst også mange år fremover. Og det selvfølgelig at vi blitt så mange, og at velstanden har økt, og at forbruket har økt, som gjør at vi setter så store spor etter oss i naturen som vi gjør. Hvem bestemmer? Og det ikke forbruket jeg tenker på her, men det mer geologiske biten av antropocen, og det den internasjonale kommisjonen for stratigrafi. Dette det store fagmiljøet jeg nevnte tidligere, som da håndterer geologisk tid og stratigrafi. Og de har en undergruppe, egentlig under kvartær. Kvartær har sin egen avdeling, og under der igjen så har man den antropocene arbeidsgruppen. Så hvem hvem i antropocen? Jeg har allerede nevnt Paul Crutzen og Sadek Sevic. De viktige forskere som driver dette feltet fremover. Men også flere andre man kan kalle tenkere, eller det folk som skriver om det på en litt annen måte. Alt fra altså Bruno Latour til Christian Schwagerl, som har skrevet denne boka her. Det noen skeptikere der ute som mener at antropocen et dårlig begrep, som ikke bør etableres, i hvert fall faglig sett, innen geologien. Men det ikke så mange. Debatter, det har ikke vært så veldig mye debatter om antropocen i Norge. Jeg vil kanskje si at det meste, eller mye av det i hvert fall, har foregått i litteraturtidsskrift Vagant. Det ikke så veldig mye som har kommet utenfor der. Så jeg nevnte den antropocene arbeidsgruppen. Her bilder fra en av møtene de har hatt, og de har 35 medlemmer. Og de rapporterte da til den geologiske kongressen i Cape Town i august i fjor. Og det de sa der var at de ville jobbe for å etablere antropocen som et formelt begrep. Så de er positive til det, men det en del ting som gjenstår før det formelt etablert. Og til slutt så skal det da godkjennes av den geologiske unionen. Så det ligger noen år frem i tid, så vi kommer til å ha fortsatt en del sånne rapporter og pressemeldinger og fagartikler som hele tiden tar dette litt videre. Gruppen har skrevet en rekke fagartikler, jeg viste allerede noen av dem litt tidligere. Så de er veldig egentlig giret på begrepet og publiserer ting som de bruker som støtte og som grunnlag for å få etablert det. De ga ut en pressemelding knyttet til den kongressen som var da i fjor. Og det som litt interessant er at her står det hvordan de 35 medlemmene stemte internt om noen av de sentrale spørsmålene som ble tatt opp. Og det har vi ikke sett så mye til tidligere. Vi vet at det har vært en del uenighet i denne komiteen, for det flere som ikke ville være med på fagartikler og så videre. Så hvis dere klarer å lese der, så kan vi bare se litt på det. Så her står det først, punkt 1, antropocen stratigrafisk reell? Altså, er det reelt det her?
Og da var det 34 som var for, og en som ikke ville svare. Burde antropocen bli formalisert? 30 som var for. Det spørsmålet her, det går på hvilken nivå antropocen bør etableres. Så æra på en måte det øverste, periode. De fleste mente at det må på epokenivå. Men da var det noen som var usikre, og noen som ikke svarte her. Og så var det spørsmålet om når antropocen startet. Jeg svarte de fleste omkring 1950. Men også noen som hadde andre svar her. Og dette spørsmålet her, nummer 5, GSSA eller GSSSP, det er veldig geologisk teknisk, men det handler om om man skal ha et punkt i en eller annen stratigrafi som definerer starten på antropocen, eller man bare skal sette en alder på starten på antropocen. Og jeg mente de fleste at det bør være et punkt, men det mange som usikre på det. Og så til slutt, veldig interessant, hva det, hvilket signal der ute, hva det man kan gå og måle som på en måte viser at aha, nå har antropocen startet. Og her ser dere det mange forskjellige muligheter. Aluminium var en, plast, tre som mente at plast bør være, kan være et sånn type signal. Men de fleste gikk for da plutonium, altså avfall fra atombombeprøvesprengninger som da har drysset ned for eksempel over Grønlandsisen. Flere som er usikre og mange som ikke svarte. Så et innblikk i, altså egentlig kanskje også hvordan geologer flest tenker om det her. Altså det er forskjellige ideer, det er uenighet, og det er mange som ikke vet helt sikkert hva man skal svare. Så antropocen, er det det samme som geologi? Jeg har snakket mye om geologi. Er geologene de nye heltene her? Vi som endelig kan komme ut med vår kunnskap som alle etterspør og forklare hvordan det egentlig henger sammen. Selvfølgelig er det sånn. Neida, jeg skulle ønske jeg kunne svare ja helt klart på det. Det er ikke alle som er enige i hvert fall. Dette er Christian Bjørkdal i jeg nevnte Vagant. Dette er fra 2015. Hvorfor kommer denne plutselige, men la oss være ærlige, ganske overflatiske interessen for geologi? Og hvis vi nå lever i antropocen, betyr det at vi har våre geologs, slik opplysningstiden hadde sine filosofs? Nei, åpenbart ikke, sier han i en negativ tone her. Og det kan jo være noe i det også, at det er ikke nødvendigvis vi som har svaret på det. For antropocen-diskusjonene, antropocen-tema er såpass stort at det griper inn i egentlig alt vi holder på med og de aller fleste fagfelt. Og diskusjonene som pågår, det handler blant annet om er det et aktivistisk opphav til antropocen-begrepet, og burde man derfor holde seg unna det siden man forskere? Er antropocen-begrepet alt for antropocentrisk? Er det en felle å gå inn i oss og tenke på antropocen? Og det ligger en slags determinisme her, at vi er på vei i en retning. Og det er jo veldig få som liker å tenke på at vi gjør det. Og ikke minst, hva betyr egentlig begrepet i praksis? For det er ganske vanskelig å få grep om det, og virkelig forstå det fullt ut, hva det ligger i det. Men likevel, det er mange som synes det er inspirerende, både med det geologiske aspektene og andre. Og dette er en bok, bare forsiden på en bok, som kom ut for noen år siden, Making the Geological Now, som da er på en måte en antologi som både har historiske aspekter, det er kunst, og det er litteratur, og det er geologi alt sammen på et sted. Så spennende lesning. Mennesket som en geologisk kraft, jeg har vel allerede nevnt det, men det er jo en metafor det her. Og skal man utforske begrep, og man snakker om metaforer, så må man også passe litt. Dette er en artikkel, sitat fra en artikkel fra 2015. Rickards, som da påpeker at antropocen er et veldig kulturelt fenomen, fordi det er en metafor. Og det handler egentlig om en, som skriver her, a grand tale about humanity and its place in the world, told us using a repertoire of tropes. Tropes er da et slags retoriske grep. Da. Så det handler like mye om de store fortellingene som vi selv skaper om oss, som noe spesifikt nytt. Likevel så er det selvfølgelig mer metaforer. Vi har sett gruvene her, og bare mindre på juli 2010. Er det noen som husker noe spesielt om juli 2010? Det var varmt. Det var veldig varmt, og særlig i Russland. Dette er bildet fra Moskva. Og dette da skyldes både vær og vind selvfølgelig, men skogbranner også. Men er på en måte også et tegn på klimaendringer med varmere klima og hetere sommer. 55 000 mennesker døde under den sommeren der i Russland.
Så hetebølger noe vi har hatt i Europa noen år nå, og kommer sikkert også til å fortsette. Så det absolutt mer enn metaforer også. Jeg har snakket en stund nå. Det ett tema igjen som jeg ikke har snakket så mye om, som vi må ta til slutt. Og det det når. Det mer enn når startet antropocen. Og det har vært egentlig et tema som har vært litt sensitivt og vært vanskelig å diskutere blant geologer lenge. Og det veldig mye forskjellige ideer der. Noe som har vært det som kalles tidlig antropocen-hypotesen at antropocenen egentlig startet med jordbrukssamfunnene. Ikke sant? Vi begynte å brenne skog for husdyr, begynte å etablere bystrukturer og så videre. Og det var starten på endringene som vi da oppe i. Så noe mer at antropocen må da legges tilbake til for eksempel 8000 år siden, eller mange tusen år siden. Det ikke så mange som mener det nå. Den har ikke så mange tilhengere, den tidlige antropocen-hypotesen. Men det har noe for seg også. Dette et landskap i Libya. Vi ser alle de steintingene her, alle steinene som ligger rundt. Og det vi ser egentlig en av verdens største gruveområder. Gruvedrift 50-100 000 år siden, hvor de da lagde steinredskaper. Det et område på 15 000 kvadratkilometer, altså omtrent nøyaktig på størrelse med Buskerud fylke, hvor da hver eneste stein omtrent da påvirket. Så det menneskepåvirket landskap, og det folk da som har gått og telt antall menneskepåvirket fragmenter per kvadratmeter her, sånn at det opp til over 100 fragmenter per kvadratmeter som lagt der av menneskehånd. Det mange som mener at 1610 det beste startpunktet på antropocen. Hvorfor 1610? Diagrammet her ganske komplisert, men dere kan se på det diagrammet her, og den røde kurven, og det viser rekonstruert CO2-konsentrasjon i atmosfæren, og den gikk ned til minimum omtrent 1610. Lewis og Maslin har publisert en veldig sånn toneangivende artikkel om antropocen i Nature, kom for et par år siden, og de mener at koloniseringen av Amerika førte til såpass store lidelser og epidemier og dødsfall, at samfunnet da i Amerika, som var godt etablert selvfølgelig, at de falt litt sammen. De brente ikke så mye skog som før, og jordbruket kollapsa, og at det førte til en reduksjon i CO2 i atmosfæren. Og den kan da spores til flere steder, så de mener at det kan være en bra start, så både fordi man kan finne signaler, men også at det symboliserer da møtet mellom den nye og den gamle verden. Relativt nedfall kanskje det som nå i dag i hvert fall det som signalet som man tror best egnet til å definere antropocen. Og det kan spores tilbake til Trinity-bomben i sørlige USA, 16. juli 1945. Og så tok det seg, det ble ganske mange prøvesprengninger, også utover 50- og 60-tallet, før man fikk en avtale på det. Og antropocen slik det nå, den kan da settes, de fleste regner med at 1950 en bra start på antropocen, nettopp fordi det skjedde så mye rundt 2. verdenskrig. Alle piler pekte oppover etter 2. verdenskrig, befolkning, forbruk og så videre, prøvesprengninger også. Så på den måten også så det et godt startpunkt. I tillegg så kan man da måle relative grunnstoffer i isbreer på Grønland, i iskjerner. Så, dette min siste slide. Så jeg vil bare påpeke at antropocen det fortsatt et tema som vi kommer til å diskutere i veldig mange år, bare basert på det rent geologiske. Og da har jeg ikke engang tenkt på, eller snakket så mye om egentlig de tverrfaglige aspektene også. Det den eneste epoken som egentlig definert av aktivitetene til en art, og det skiller seg jo fra mange av de andre, eller alle de andre geologiske inndelingene. Vi vet ikke helt hva konsekvensene blir av antropocen, eller hva vi egentlig holder på med på jorden nå. Det usikkert om det kan bli en æra, for eksempel, at endringene såpass store at det må heves opp fra epokenivå. Det åpner opp for nye kunnskapsfelt, har jeg skrevet her. Det var dårlig avslutning her. Skal vi se. Så antropocen det et begrep, det ligger mye der, og det veldig lite utforsket så langt.
men det åpner om nye kunnskapsfelt og særlig tverrfaglig samarbeid. Jeg nevnte noen fagartikler jeg skrev sammen med historiker. Egentlig alle fagfelt kan bidra med nyttig informasjon og kunnskap I det antropocene feltet. Så vil jeg gjerne avslutte litt sånn, litt vagt og metaforisk også, altså at det et slags uutforsket rom som ligger der mellom oss og naturen og den dype tiden. Og det særlig akkurat det med dype tiden, at vi nå kan se at mennesket endrer jordoverflaten, endrer jordens prosesser på sånn måte at vi må gå tilbake i den geologiske historien for å finne relevante eksempler. Og på den måten også så gir det på en måte kanskje en større forståelse av jordens prosesser også, siden vi nå har blitt på en måte da en naturkraft kraft selv også. Så det ligger veldig interessante perspektiver der som har med tid og endringer å gjøre også. Takk for at dere kom. Ja, tusen takk. Da tror jeg vi åpner for spørsmål, ja. Skal jeg sende? Takk for veldig artig foredrag. Du sier at vi kommer til å diskutere dette her fremover. Men hva egentlig argumentet til skeptikerne, som du sa det veldig få av? Hva bruker de i sin argumentasjon? Ja, jeg vil si det viktigste som jeg har fått med meg i hvert fall, at det for tidlig. Det hele antropocenbegrepet, det som ligger litt kort, er på en måte et sånt tenkt scenario. At hvis vi går langt frem i tid og skal se etter sporene etter oss, når de på en måte dukket opp i det geologiske arkivet, hva vil vi finne? Og de mener at det rett og slett litt for tidlig til å definere antropocen. Vi må vente og se hva som skjer. Og særlig også om det skal være en epoke eller en periode eller en æra. Så det er mange som mener at det bør ventes litt. Det også noen andre som kanskje har litt med dyptid eller tidlig antropocenhypotesen versus mer enn 1950. Og det handler om kanskje også hvordan man skal tolke menneskets tilstedeværelse på jorden. Hvis man legger antropocengrensen langt tilbake i tid, nesten så den tar over for hele holocen, så ligger det også litt i kortet at da vi en veldig integrert del av naturens system, og vi har vår naturlige plass der som art, slik at man vil kanskje ikke sette spørsmål på det at det noe negativt vi holder på med, men mer at det naturlig. Mens Krutzen for eksempel hadde jo da kanskje mer politisk motivasjon for å etablere begrepet, fordi det skal på en måte stimulere til kanskje en oppvåkning, da, at nå har vi gjort sett så stor avtrykk, nå er det enda tid til å stoppe, la oss stoppe. Det går litt på det også, hva slags holdning man har til akkurat det som menneskeskapt og menneskeendret. Du nevnte at dette var irreversibelt. Det jo modellert at det kommer en ny istid om 60 000 år, og da vil store deler av det som finnes av kultur bli utradert, og steinbrudene vil bli jevnet av isen. Så jeg tror ikke antropocen har begynt enda. Vi lever i 80% av de siste 2,7 millioner årene har vært dekket av is, store deler av jorda, og det kommer til å komme flere istider. Så det tror jeg vil knuse litt av antropocen-begreppet. Ja, takk for kommentar. Det klart, istiden vil jo vaske det rent ganske mye. Vi har jo veldig lite sedimenter fra mellomistider, selvfølgelig. Så i hvert fall ned til Danmark, kanskje Nordtyskland, så vil mye skrapes rent. Det riktig. Hei, takk for godt foredrag. Jeg lurer på, fordi det å forske på sånn menneskelig aktivitet for oss jo litt vanskelig, fordi vi mennesker. Og sånn sett litt sånn inhabile, så hvordan forholder man seg objektiv når man forsker på antropocen? Ja, men geologene har, tror jeg, ikke noe problem med det, for det handler mye om stratigrafi og arealforståelse, CO2 og så videre. Men klart, altså de andre som mange jobber innen samfunnsvitenskap og humaniora, og de selvfølgelig oppe i den type problemstillingen hele tiden, at man forsker på samfunn og på mennesker og så videre. Så det ikke noen store problemer der, sånn jeg ser det i hvert fall.
Et spørsmål. Altså, jeg ser på dette som en sånn form. Du definerer på en måte ikke spesifikt et slag som den gode gamle forskjellen på en epoke eller oss æra og så videre. Og liksom, vi må jo plassere seg i et sånn formelt definert system i første omgang. Det klart at mennesket lager spor, men enhver liten bekk som renner ut om høsten lager jo spor, ikke sant? Så det noen sånne, jeg tenker at man ser litt sånn formelt på spørsmålet. Ja, det er det den arbeidsgruppen gjør, da, og selvfølgelig Stratografiske kommisjonen. Men jeg viste de på en måte den avstemningen i denne antropocene arbeidsgruppen. De var ikke helt enige på akkurat det, ikke sant, hvordan de skal plassere det, på hvilket nivå. Men om det går på det praktiske eller det mer ideologiske, det er jeg usikker på. Ja, som paleontolog så må jeg også stille et spørsmål da. Så godt som alle tidsperiodene som definert i dag, definert ut fra opptreden av et gitt fossil, av en gitt organisme. Basis trias, definert på opptreden av en konodont. Basis silur, opptreden av en graptolitt. Og masse jura og kritt det mikrofossile ammonitter. Hvis det her skal i hvert fall røyses opp til en periode, så må jo vi finne, eller noen må finne da, et nytt fossil som opptrer i antropocen. Og da kan vi ikke bruke mennesker. Vi er tilbake 500 000 år i hvert fall, og det blir veldig vanskelig. Så da må vi ha en mutert atomsprengningsorganisme, kanskje, som vi kan finne. Fordi at per definisjon så må vi ha et fossil. Hva du tror om det? Altså, hvis ikke du er fornøyd med teknofossiler, som jeg synes er veldig gode, eller metaller og så videre, men hvis du vil ha noe levende organismer, så er det vel, så jeg har sett at kyllinger er tatt inn her. At de er såpass... Kylling. Og kylling, ja. Kylling, ja. At de er såpass modifiserte at man vil kunne skille dem fra... Jeg skal altså ikke menneske påvirke kyllinger. Ja. Nei, men jeg kjøper teknofossiler, fordi at du skrev på den siste sliden som forsvant nå at det her i så fall den eneste perioden som definert ut fra virksomheten, aktiviteten til en organisme, en art. Basis av kambrium er ikke et fossil, det et sporfossil. Det også virksomheten til en organisme, kanskje en art. Så teknofossiler kjøper. Ja, jeg tenkte mest på arters endringer da, av miljøet globalt sett. Men her er forresten det jeg nevnte i stad, du nevnte det med hvilket signal. Dette, jeg snakket om dette i stad også, men dette er jo noen signaler i hvert fall, liksom, aluminium, plast, askepartikler. I hvert fall det er de som er diskutert da, i denne kommisjonen. Er det flere spørsmål? Nei? Nei? Dette var veldig spennende, og veldig mange spennende spørsmål. Da vil jeg på vegne av Norsk Geologiforening gi deg denne for at du stilte opp i dag. Tusen takk. Tusen takk. Det var veldig spennende. Ja, Henrik, one more. Ja, veldig spennende foredrag, og Realfagsbiblioteket vil veldig gjerne takke deg også. Vær så god. Ja, tusen takk. Gavedryss. Takk. Og det jeg som er også geolog egentlig, er veldig glad å se så mange som er interessert i noe geofaglig arrangement her, og vi håper på flere i fremtiden. Takk for at dere kom i kveld.